God morgen, Stevens Point! Jeg er deres gode venn Johnny Nimbus, og jeg er direkte inne her fra Cheddar Pratt-festen, hvor stolthet og svinekjøtt samler seg for å feire alt som er Wisconsin. Cheddar Pratt-fest! Woo! Hei, det er ingen ordinær pølseentusiast. Det er det nå skadde kapteinen på jentenes pinnsvin basketballlag, Maddie Rooney. Hei, og også med meg er de regjerende osterullemesterne Pete og Karen Rooney. Har du sett? Hei, Pete, fortell de hjemme hvordan du føler deg. Ost. Fantastisk! Hei, kan vi ikke vise alle sammen hvordan osterullingen i morgen ville foregå, hæ? Osterulling handler om lagarbeid, men rulleren kan ikke se målet og må derfor stole på partneren for å sikte. Ok, snu deg bitte litt til høyre. Ned og rull. Ja, bra jobba!